Det skal vi vise Asterix 1 og Asterix 2. Asterix 1, dette er jo standard trellebårer. Hvis det er helt flate kasser, så er det ca. 100 kilo med jord. Det går an å få tilleggsutstyr som passer på både 1 og 2, det er denne transportkassen her. For å gjerne ikke spinne så mye der, så er det fordel av masse trykk på hjulet, og det får du med denne kassen her. Nå kan du sette laster rett over hjulet. Asterix 2, denne kan du få tilleggsutstyr, det samme kassen på Asterix 1 og Asterix 2. Så her kan du kjøre lange ting og bruke den til alt mulig. Det er bare fantasien som setter grenser. Dette er Asterix 2. Nå har vi hatt last på denne, så nå er det ca. 130 kilo med grus oppi denne. Denne har doble hjul, knastet deg fremme. Han har gummihjul bak, punkteringsfrie. Og dette er skjærerullatoren. Denne kan til og med bestefar bruke, han som ikke kan gå. Så bruker rullator kan bruke denne, for han er stødig som bare det. Du klarer ikke å velte om aldri det. Her er det en god og bratte bakke. Det er ca. 130 kilo last oppi der nå. En ting er jo oppover bakken, en annen ting er nedover bakken. Nå er det sånn delvis bremsa. Slipper gassen, så bremser den automatisk. Nå skal du øke bremseffekten med å trykke på den røde knappen.